Hei, og velkommen til podcasten Uteliv. Mitt navn Randulf Valle, og i dag det en gnistrende vinterdag i Trondheim. 10-12 kuldegrader, helt vindstille. Sol på tretoppene der jeg bor, men det går enda noen uker før sola kommer ned til huset mitt. Det passer egentlig veldig fint med en sånn dag i dag, for jeg har besøk av en tidligere gjest i dag. Øystein Wiggen, SINTEF-forsker og friluftsentusiast, tilbake. Fint du kunne komme igjen. Takk for å få lov til muligheten. Ja, og i dag skal vi snakke om bekledning, eller det som kalles bekledningsfysiologi. Og har jeg rett, Øystein, hvis jeg sier at det handler på en måte mye om hva klærne gjør med oss? Ja, du inne på det der, og hvordan de med å påvirke kroppens responser, og også hvordan vi presterer til en viss grad. Da. Så vi skal snakke på et vis snakke om klær i dag, men det her ikke den episoden vi skal diskutere om ull eller kunstfiber best i undertøyet, eller om Gore-Tex eller bomull best i ytterbekledning, men vi skal se liksom mer sånn prinsipielt på hva klær gjør med kroppen og kroppen i naturen. Hvordan fungerer klær? Hva det de gjør? Ja, klærne de jo sånn helt overordnet, så skal jo de beskytte oss mot omgivelsene. Vi jo i utgangspunktet et sånn tropisk dyr. Så uten klær så trives vi aller best i sånn rundt 30 grader. Da vel å merke uten klær i det hele tatt. Så klærne med jo vår beskyttelse mot omgivelsene, og skal da begrense varmetapet vårt til omgivelsene. Sånn at, og det kan de jo gjøre på forskjellige måter, ikke sant? Altså du har sånn på en måte skallbekledningen skal stoppe lufta, altså sånn varmetap fra konveksjon, altså via luft, og så har du isolasjonsplaggene skal bremse med det varmetapet som, altså sånn at de reduserer varmeledningen da. Ja, de har jo, de forskjellige plaggene har, som du sier, forskjellige funksjoner, og hvor det innerste skal skape et lite luftlag mot kroppen, eventuelt transportere fuktighet vekk fra huden, fordi at fuktige klær, det kjøler deg jo ned og reduserer isolasjonsevnen. Jep. Men hvis vi bare går på, altså sånn, hva det som skjer med kroppen hvis den blir for varm eller for kald? Ja, hvis vi begynner på ene siden, begynner på kuldesiden, som mest relevant i dag, da, det første som skjer jo at vi føler oss kaldere. Vi mest sensitive på endringer i temperatur, så når hudtemperaturen begynner å falle, så sier kroppen ifra at her det noe i gjæret. Da begynner blodårene å trekke seg sammen, og da får vi mer effektiv isolasjon, for da reduserer vi jo da den gradienten fra hudtemperaturen til omgivelsene, sånn at vi hele tiden da reduserer varmetapet. Ja, jeg kan bare skyte inn der at altså, ikke sant, drivkraften for varmetap, det en forskjell i temperatur. Så jo større forskjellen mellom hudoverflata di og omgivelsestemperaturen jo større drivkraft får du for varmetap, og ved å senke overflatetemperaturen så minsker du den drivkraften. Ja, og den der jo den drivkraften, de gradientene her jo drivkraften for alle de her responsene, og samme som med svettefunksjon og sånne ting. Har du et veldig tørt, kaldt miljø, så får du veldig effektiv svetting. Sammenlignet med et varmt og veldig klamt miljø, eller et miljø med veldig høy luftfuktighet. Så på den andre siden. Men bortsett fra å senke overflatetemperaturen, da, hva mer det kroppen gjør når det blir kaldt? Ja, den sier jo da ifra, og fingre og tær og hud blir kaldere. Og hvis du da ikke gjør noen ting med det her, så vil du etter hvert, vil det etter hvert begynne å gå på bekostning av at den skal også forsvare, hele tiden så ønsker den jo å forsvare kjernetemperaturen. Og da vil du etter hvert begynne å skjelve, og det jo kroppen sånn, det jo varmeovnen. Der står musklene og jobber, uten at det blir noe som går til det vi kaller for mekanisk arbeid. Da går egentlig all den varmen som produseres av kroppen til det å opprettholde kroppstemperaturen. Og
Hvis at du ikke da evner å holde det der videre, så vil jo selvresponsen bli kraftigere og kraftigere etter hvert som kroppstemperaturen vil falle, og maksimal selvrespons, det har man på en rundt 35 grader ish på kroppstemperaturen. Og da faller du lavere enn det, så vil skjelvinga gradvis avta. Så det viktig å huske på da, at det ikke sånn at du vil skjelve hele veien nedover. Mm. Noen digresjon der, jeg har lest en del sånn forskningsrapporter hvor du tester effekt av ekstrem nedkjøling. Og da får jo ofte forsøkspersonene sånn medikamenter som stopper den skjelveresponsen, ikke sant? Mm. Sånn for å fjerne en usikkerhet og noe som på en måte forhindrer det du ønsker å oppnå. Ja, og det litt sånn, vi vet det at mange pasienter i ulike skadesituasjoner kan ha en redusert skjelverespons. Og ikke minst så jo en del av det ønsket med bruk av medikamenter, at du ønsker å simulere dypere hypotermi, da, altså skikkelig nedkjøling, hvor at du da faktisk har minimalt med skjelving. Jep, men på andre siden da, hvis man i stedet blir for varm, hva som skjer da? Da har du samme vindue, bare at det litt færre temperatur, du har ikke like mye å gå på, vi ligger jo på en 37 grader, jevnt over alle sammen, og beveger du deg oppover, så er det jo, første som skjer med kroppen da, er jo at alle blodårene åpner seg opp, sånn at vi får mest mulig varmt blod ut til fingre og overflate, for å da få en så stor gradient som overhovedet mulig. Går du videre oppover på kjernetemperaturen, at man ikke klarer å kvitte seg med den overskuddsvarmen, så vil etter hvert kroppen også skjøtte ned. Da. Da vil den begynne å begrense, sånn at du ikke klarer å opprettholde den samme høye varmeproduksjonen. Og til slutt så risikerer man jo å få sånn varmekollaps eller hypertermi, da, som er på den andre siden. Ja, så at kroppen, grunnen til at kroppen da på en måte slår seg av når du blir for varm, er rett og slett for at du ikke skal produsere mer energi og gjøre det hele verre. Ja. Mm. Noe som kan være litt uheldig hvis du da driver og skal kravle deg frem til den skyggefulle bergveggen i ørkenen et lite stykke unna. Absolutt, det kan være noen utfordringer der, men vi får håpe at du har tenkt igjennom det litt tidligere enn det, sånn at du har avpasset farten sånn at man kommer seg bort til den skyggeveggen. Mm. En bitteliten digresjon om det med forhøyet kroppstemperatur. Jeg jo stor fan av en annen podcast som heter Tåkeprat, som hadde en ganske interessant episode om sykdommen syfilis. Og en av de første mulighetene til å behandle det, det var for at de visste at den tålte ikke så veldig høy kroppstemperatur, så de infiserte syfilispasienter med malaria for å gi dem skikkelig, skikkelig høy feber, for det tok knekken på viruset. Ja, den var ukjent for meg, men det var vel en av de tidlige stadiene, jeg antar. Ja, det var i hvert fall tidlige stadier i medisin, ja. Ja. Så, men det sier jo kanskje litt om en sykdom som man ikke har lyst til å ha, hvis det å bli smittet med malaria er en grei måte å bli kvitt på, da. Men vi er så vidt inne på det her nå, da, at når du blir veldig varm, så synker jo yteevnen, ikke sant? Mm. For at kroppstemperaturen, den påvirker også evnen vår til å gjøre fysisk arbeid. Det er ganske sånn smalt skikt av kroppstemperatur hvor vi yter optimalt. Ja, og for at vi skal yte optimalt, så ønsker vi jo å ha en forhøyet kroppstemperatur. Det er jo litt fordi at jo høyere temperatur, jo fortere går prosessene i muskulaturen, jobber mer effektivt, alle prosessene i kroppen går litt hurtigere når du blir litt varmere. Det er derfor vi varmer opp, og derfor at du skal ha en høyere kjernetemperatur når du driver på med fysisk aktivitet, i hvert fall når du skal drive på og prestere. Og det er det samme som når vi er ute og går normale skiturer, og skal du ha på deg de små skiene og sånn, så er du gjerne opp i 38-38,5 i kroppstemperatur. Og det er helt normalt. Hva skjer med overflatetemperaturen da? Er den nå høyere enn vanlig? Den vil være høyere enn vanlig for å effektivt kunne kvitte seg med overskuddsvarme, men den er helt avhengig av hvor mye klær og omgivelsestemperaturen. Så ser vi hvis at du går ut i dag på en litt høyintensitet skitur, og det er 10-15 minusgrader, så vil du ha en ganske lav overflatetemperatur,
men du vil fortsatt klare å få en høy kjernetemperatur da. Mm. Men det her jo noe som du har studert en del, blant annet I doktorgraden din, altså sammenhengen mellom temperatur, bekledning og prestasjonsevne. For altså det å kle seg riktig etter forholdene viktig når du skal prestere fysisk. Ja, absolutt. Og det, da hadde vi jo et veldig sånn sportsøye med på det, sportsfokus. For vi ser at der skal det jo knipes inn, ja, det nesten hundredel sekunder, ikke sant? Det de små detaljene som med å kunne avgjøre. Og da var vi veldig interessert å se på hvor mye har temperatur å si, og hvordan kan vi eventuelt gjøre ting med forhold til bekledninger og sånt da. Mm. Ja, kan du si litt altså, om hva slags type forsøk dere gjorde her? Ja, I de studiene her så hadde vi hadde fokus på langrenn, så vi brukte langrennsbekledning. Da var det type superundertøy og en sånn her trikot eller sånn racing suit da, som de bruker. Så vi hadde to lags der, og vi gjorde to studier så hvor vi så på effekten av forskjellige omgivelsestemperaturer, alt ifra det som blir alt for varmt da, med langrennsklær, og ned til 15 minusgrader, som det normale området, med 5 graders intervaller, og så på hvordan det her var med å påvirke prestasjonen. Og der fant vi interessante resultater ut ifra hva var det som var optimalt, og hvor mye hadde å si, og på hvilke faktorer hadde her noe å si. Ja, jeg kan du si litt mer om, på en måte, med en sånn langrennsbekledning, hva som da var, viste seg å være optimale temperaturområder, og på en måte hvor store forskjellene var? Ja, det som var at det optimale området, det var rett på minussiden, jeg skulle ikke si sånn blå ekstra, optimalen. 1 til minus 4 grader, det var litt sånn satt fordi at det det området som vi testet fra 5 graders intervaller nedover, og det der vi klarte å prestere best, og vi hadde en sånn gradvis økende intensitet, da, en sånn tid til utmattelsesprotokoll, og da så vi at de presterte bedre, hvor du fikk en sånn form på kurven, at de brukte prestasjonen ble dårligere jo kaldere det ble, og så ble den på samme måten så ble prestasjonen dårligere når det ble noe varmere enn det, gitt den bekledningen der da. Mhm. Ja, dere hadde en sånn der stakemaskin, det et treningsapparat jeg ikke visste eksisterte, men det jo naturlig at det finnes. Og jeg mener, jeg husker at sånn på en sånn 20-minutts makstest, så var det snakk på at liksom, når det var kaldt, så kom man sånn røffelig 150 meter kortere. Ja, og det stemmer. Og det var liksom oppfølgingen av de her studiene hvor vi hadde dem til å springe på tredjemølla. Mm. Så ønsker vi å gjøre det enda mer spesifikt mot langrenn. Og siden overkroppen en viktig komponent I langrenn, så ønsker vi å se på hvordan temperatur kunne være med å påvirke der da. Vi vet jo at armene litt annerledes enn beina, og vi kan risikere å bli litt hurtigere nedkjørt der. Og der var akkurat det du sier der da, at vi så en 150 meter nedgang på en sånn maksimalt 20 minutter staketest. Mm. Så det har noe å si. Det var definitivt konklusjonen. Ja, og sånn, I utgangspunktet så virker det jo ikke så mye, men hvis du går på de som virkelig gode, går jo birkebeineren på 3 timer, og da har du jo altså 9-gangen det her, da, og begynner å nærme deg 1,5 kilometer. Og hvis du 1,5 kilometer bak når vinneren går I mål på en 50 kilometer, da ramler du ganske langt nedover resultatlista. Det gjør du. Og så skal det jo sies at mest sannsynlig vil jo både vinneren og du gå I samme omgivelsestemperaturen. Mm. Så da spiller du I hvert fall på en litt mer lik bane, sånn sett. Ja, men tenker du at på en måte ved 15 minus, da, hvis du hadde kledd på deg riktig eller mer, kunne du da ha prestert like godt ved 15 minus som ved 4? Jeg tror nok ikke du nødvendigvis klarer å eliminere faktoren, for at det flere komponenter som med inn der. Og det vi også gjorde var jo at vi standardiserte oppvarmingsrutinene til dem. Mm. Så det var en av de viktige budskapene å ta med seg inn I etterkant, var det at man må se på hvordan optimaliseringen av oppvarmingen skal gjøres. Og en kritisk periode for dem som skal ut og prestere jo det at
det tidsvinduet mellom oppvarminga og at du har på deg en del ekstra klær til du faktisk tar av deg den her overtrekksdressen eller dunjakka eller hva det skal være og går og stiller deg i startsporet, den bør være så liten som mulig. Så den her prekjølinga til starten der, den veldig viktig for dem. Det vi så på resultatene, det vi ser i alle konkurranser, det jo full pupp rett ut fra startgruppa. Mm. Så de går seg liksom ikke i gang. Der er det fullt kjør med en gang, skal du være med. Jep, altså vi kan si altså, det temperatur gjør en forskjell på prestasjon, altså kulde gjør en forskjell på prestasjon, men altså hvordan det her, måte hvis du tar det over til sommeridrett da, altså hvis du skal springe maraton for eksempel, hva ideell temperatur da? Jeg vil ha sagt ideell temperatur på under 10 grader. For det du ønsker da, det jo litt vondt for en temperaturfysiolog å si at minst mulig av energien skal brukes til temperaturregulering. Mm. Du ønsker at alt skal gå til, det, til den arbeidende muskulaturen og den som skal skape prestasjonen. Og det var jo godt diskutert når de nå har drevet på å pushe de her grensene for hvor fort det mulig å løpe på maraton. Nå klarte de jo å få en under 2 timer i et sånt spesialtilpasset opplegg. Og der var omgivelsestemperaturen spilt inn som en viktig gradient. Mm. Og da det særlig viktig da, i type utholdenhetsidretter. Ser vi på mer sånn sprintsegmentet, så vi avhengig av høyere temperaturer. Så optimal prestasjon definitivt temperaturavhengig. Ja, men hvorfor skjer det her? Altså, hvorfor presterer du dårlig i, altså, ved 12-15 kuldegrader enn ved 4 kuldegrader da, med samme klær? Hva er det som gjør at prestasjonen blir dårligere? Ja, det vi så var at effektiviteten går ned. Vi i utgangspunktet ikke sånn kjempeeffektiv, så vi ønsker jo å, det mest effektive vi kan gjøre jo sykling for eksempel. Da klarer vi å omdanne cirka 25% av energien vi produserer til mekanisk energi. Resten avgis som varme. Og det vi så i våre studier var at energi, eller effektiviteten, eller hvor økonomisk du var, den gikk ned i kulden. Og det betyr jo da at musklene må jobbe litt hardere. Vi har sett at det noe som heter hvordan musklene på hver side av leddet jobber sammen, for eksempel. Ja, de jobber litt mer imot hverandre. Den ene muskelen bremser den andre, fordi at det blir litt dårligere mekanikk i det i hele systemet. Da. Mm. Så mye er å hente der, men så vet vi også at når en del av muskelen blir kald, det vil den jo bli, ikke sant? Vi kommer til å få gradienter nedover i muskelen. Det ikke sånn at det kun huden som kald. Det vil være kulde også videre nedover, som påvirker videre nedover i muskelen. Og da vet vi at en kaldere muskel, den mindre effektiv, og for at du da skal klare å opprettholde samme hastighet eller power, så må resterende muskulatur jobbe litt hardere, og det går da på bekostning av hvor lang tid de klarer å opprettholde den type energiproduksjon. Da blir det jo veldig sånn langrennsspesifikt her, da, men det en tanke da, hvis du liksom, sånn som det langløpene, hvor de står og staker hele tiden, at du da klær deg litt ekstra godt på overkroppen, og heller satser på kjøling nedover beina, som du i mye mindre grad bruker? Ja, kanskje. Jeg tror en del av de her langløpsfolkene har i hvert fall fått en tydelig påminner om at man må tenke på bekledning når de er med ute og går, for det var jo dessverre vært noen alvorlige, stygge frostskader på en del her når de var ute og gikk langløp. Ja, det var jo La Diagonella som gikk nå med temperaturer godt ned på 20-tallet, og jeg husker jo selv tilbake i 1994, da det var OL på Lillehammer, så hadde jeg vært sånn, såpass halvlovende av de lokale utøverne at jeg fikk lov å gå løypepatrulje.
Og det var jo for så vidt veldig, du startet ei patrulje 10 minutter før start, og ei 5 minutter før start, og det var ganske greit på sånn som på intervallstart, for at da var det jo dem fra Elfenbenskysten og Trinidad og Tobago og sånn som startet først, og så var det ikke riktig så stas på jaktstarten, når det var derlig med Smirnoff i hæla som kom 5 minutter bak da. Men i alle fall, på den 3 mila, første øvelsen, da Thomas Alsgaard vant, det var et sånn renn som aldri hadde blitt arrangert, hvis det ikke var fordi at det var OL. Det var beinkaldt, og jeg tror de sto og pustet på termometeren ute i løypa for å få i gang løpet. Og jeg minnes en sånn lang utforkjøring rundt halvveis i den runden vi gikk, i en omtrent sånn påkledning som du beskriver i forsøkene. Og det eneste gangen jeg hørte knasa i dressen når du reiste deg opp igjen. Og også husker jeg han som gikk først i patrulja, han... hadde en litt sånn spesiell stil inn på stadion. Han hadde beina samlet helt ned til knæene og skjøyta bare liksom med leggbeina, for det var et eller annet som skulle føre slekta videre, som hadde begynt å blitt forferdelig kaldt. Ja, og det der er utrolig viktig, og jeg tror nok at det var en del av det her langløp på Lada Diagonella som har... De har også ønsket å samle beina litt annet i løpet av den turen der, for at der var det gjort jo stygge frostskader på fingre og tær. Det er jo områder som du heller ganske, står ganske i ro, ikke sant? Og du klemmer rundt stava, og de jobber hardt med det. Men hendene er jo hele tiden relativt høyt, fordi at de står med deres stavene sine. Og det som skjer der da, det er jo det at når vi blir så kald som dere der, så blir det jo først ubehagelig, og du føler smerte rundt det. Det er jo kroppens måte å signalisere på at her er det noe som er alvorlig gærlig. Men etter hvert, når du begynner å falle ned mot 10 grader og under 10 grader på hudtemperaturen eller fingertemperaturen, så begynner du å bli nummen. Og etter hvert så kjenner du ikke smerten på samme måten. Og da er det jo virkelig fare på fare på fare, for at da kjenner du ut at du kan få ytterligere nedkjøling. Noe som mest sannsynlig bare vil fortsette, da, ikke sant? Hvis at du ikke kommer deg inn i et varmt rom, eller at du klarer å isolere på en annen måte. Og da står man jo i de situasjonene som de har fått. Da. Mm. Med at vevet til slutt frys, og så er det jo alvorlighetsgraden av det, hvor dypt har det eventuelt gått. Ja, jeg tenker, altså er de spesielt utsatt i en sånn konkurransesituasjon hvor de jobber såpass hardt, altså at kroppen prioriterer blod til de musklene som jobber og ytterligere nedprioriterer fingre og tær da? Den gjør jo det på en måte sånn sett, og det er ikke noe sånn at kroppen har stoppet opp og sier at fordi at fingertemperaturen blir så lav så må vi gjøre et eller annet. Det er liksom når det smertesensorene har begynt å gitt seg, så er det jo sånn at kroppen prioriterer å sende blodet til arbeidende muskulatur. Så det gjør det ikke noe lettere for dem, nei. Så du kan si at det tipset som jeg vanligvis pleier å komme med, er jo at gå deg god og varm, og så hvis du ikke har fått varmen ut i fingrene, så må du stoppe opp litt randet og slippe hendene litt ned og hjelpe sirkulasjonen litt i vei. Det er jo dessverre ikke et alternativ for det gjengen her. Skal du være med å prege løpet som går, da? Mm. Og så akkurat når det er etterslekta, så fikk vi et veldig godt råd av Joss Harviken, lærer i Gausdal i mange år, men opprinnelig fra Trysil, er veldig dårlig til å etterligne Trysil-dialekt, men han sa at hvis det blir veldig kaldt på snoppen, så hjelper det veldig godt med avispapir. Ah, ja. Ja, nei, avispapir, det fungerer veldig godt. Det finnes også sånne vindbokser, og der har jeg benyttet både doble lag boksere og ekstra isolasjon de gangene jeg har vært med på skirenn, og det har vært skikkelig kaldt i hvert fall. Mm. Men det der er smertefullt. Ja, men jeg tenker nå, altså på en måte, hva mer i en sånn der motionist- og friluftssammenheng? Altså, hva er det vi kan på en måte hente ut og lære av forskningen og resultatene dine om at på en måte kroppen presterer best hvis den er sånn relativt i termobalanse? Ja, jeg tenker det første er jo det å være bevisst hvis du skal være med ut og prestere eller noe annet. Det er jo det hvordan du klær deg når du skal starte ut en aktivitet. Vi så jo det at du presterte best når du var litt kjølig.
Det var det forsøkspersonene vi spør dem jo også. Hvordan føler du det? Og da følte de seg litt grann kjølig. Og det var, men det var da de fortsatt prestert best. Så det kan jo være noe å ta med seg når du skal ut og gjøre fysisk aktivitet. Dette er jo noe som mange er flinke til. Men som jeg tror kan være verdt å minne om at sørg for at du er litt grann kald før du begynner aktiviteten. For at da har du litt å gå på, for kroppen kommer til å produsere mye varme når du begynner å gå på skien. Så er det litt annerledes da, for den der langrennsløperen som skal prestere rett ut av startblokka, han må tenke, han må være god og varm med den startet. Ja, nei, for det er jo på en måte sånn råd som jeg bruker å gi, altså, spesielt når du driver og rigger ned leier og egentlig litt sånn hufsen, så det er lett å kle på seg for mye, men altså, er du god og varm før du skal begynne å gå, da blir det veldig fort ubehagelig, sånn at i hvert fall sånn, da det er greit å ha dunjakke eller andre klær som det er lett å få av seg i en fart da. Ja, og så er det å tvinge seg til å tørre å regulere da. Mm. Det er noe som forsvaret har jo hatt den her tekniske hvilen, er det vel etter 5-10 minutter og at du har gått og kjent, her var det kanskje noen som hadde på seg litt for mye klær eller litt for lite eller hva det skal være. Så får du den tilpassningen, og så kan du fortsette etterpå. For går du bare og svetter, en ting er at du risikerer å bli mer dehydrert, men du får også masse svette og fuktighet ut i bekledningen din, som gjør det noe med isolasjonsgraden. Da. Den blir isolerer vesentlig dårligere. Og så handler det jo litt om å tenke fremover og prøve å være litt grann i forkant i begge retninger. Du merker at du begynner å bli for varm, så bruk glidelåser, åpninger, eventuelt stopp, ta deg et lag før du har begynt å svette, og samme motsatt vei, og spesielt også når du bytter terrengtype, du er på vei fra skogen, det rusker og blåser litt, og du skal opp i snaufjellet, da venter du ikke til du kommer opp på snaufjellet før du gjør noe med bekledningen. Altså det kan du gjøre mens du fortsatt er i le, for du vet at nå kommer du til å blåse opp, få på hetta, kanskje få på et ekstra lag, og så gjør deg klar for det som kommer. Mm. Tenker jeg, altså, prøv å tenke fremover. Ja, det er et kjempegodt prinsipp, og hørte jo, eller har begynt å praktisere det selv når vi går på sånne toppturer, det er at du kan jo være kanskje litt kjølig, og det kan være litt mye vær, også i stedet for å stoppe på det øverste punktet og begynne å skifte og ordne der, så hender det seg at den tar på seg noen klær litt rande før du er på toppen, sånn at du både får litt overskuddsvarme og at du er god og varm til du skal ha den eventuelle pausen på toppen. Så tenk litt fremover, det er et kjempetips å ta med seg ut. Ja, jeg begynte jo med topptur ganske sent, og hadde første toppturen min på øya Seiland i Finnmark, som en del, spesielt et par veldig garva damer fra Tromsø. Og det var sånn, da alle begynte å skifte til tørr trøye på toppen, så var det liksom en aha-opplevelse. Jeg skjønte jo at det var så selvfølgelig at de hadde ikke fortalt meg en gang. Men det var jo en vesentlig mer behagelig topppause og nedkjøring for dem som kunne ha tørt innerste lag. Da. Absolutt. Og det du sier der, det er jo det med i forhold til det er litt kjipt i det du skal brekke opp hva skal jeg si, både jakke og eventuelt en isolasjon og sånne ting for å få av seg den fuktige trøya som ofte er under, ja. Hvis du har vært ute og gått litt, ja. Det er nesten umulig å ikke svette. Men det er definitivt verdt det. For tørt tøy isolerer utrolig mye bedre enn bløtt tøy. Men så er det jo også sånn at hvis du har en klesdrakt da, som du på en måte kan måle en gitt isolasjon på, så er jo den på en måte bare relevant under de forholdene jeg har målt under. Altså klærnes evne til å isolere er jo avhengig av været, ikke sant? Absolutt. Og da er vi jo, når vi går vitenskapelig til verks, da, for å si noe om isolasjonsgrad og hvordan ulike konsepter sånn setter sammen, så har vi, i hovedsak så har vi to nivåer som vi gjør sånn isolasjonstester på. Første nivået, det er at vi tar isolerte tekstilprøver. Det kan være ei ulltrøye, eller det kan være også en sandwichformasjon av ulltrøye, mellomlag og et ytterskall. Og så tester vi bare isolerte det, sånn type 15x15 cm, som vi ser på hvordan
isolere dette her. Det neste nivået vi tar det på jo at vi tar det her opp på en sånn termisk mannekeng, kaller vi det da. Da det jo en mannekeng som vi kan justere hudtemperaturen på. Den setter vi sånn statisk på 34 grader, som sånn normalt. Og så måler vi hvor mye energi som trengs for å opprettholde de 34 graderne. Og utifra det så får vi en isolasjonsverdi. Den kalles på fagspråket for klo. Og en klo, det sånn typisk sånn kontoroutfitten. Det mer sånn jeans og en dressjakke, tror jeg det har vært satt en gang I tiden. Det en ganske gammel enhet, den klo, så vidt jeg husker. Det en gammel enhet, men han står seg godt. Ja. Og brukes som et veldig sånn godt uttrykk og brukes inn I modeller og sånne ting for å gi noen estimater på hvor utendørs tid, hvor lang tid man skal holde på å jobbe, og så videre, og så videre. Mm. Og det som litt interessant at når du begynner å komme opp på sånn 4-5 klo, da skulle du kanskje ikke tro at det så voldsomt, men da du på virkelig sånn Michelin-mann-bekledning. Ja, det vel det. 5 klo, da vi på maksen av nesten. Da snakker vi dundress og sånn Antarktis-Himalaya-outfits. En klo jo, som sagt, kontoroutfitten. 2-3 klo, da vi på litt det her typiske vinterkledene. 2-3 lags, kanskje litt tynn isolerende jakke, sånn vinteroutfits. 3-4, da vi skikkelig vinter. Gjerne kanskje noen isolasjoner, ikke bare I mellomlaget, men også I ytterlaget. Og så har du de skikkelige dunkledene. Jeg tror jeg tikker opp mot en 4 klo her vi sitter I dag, I hvert fall. Ja, jeg vil jo, altså kan jeg jo telle lag på fotene bare, så det flere kontorbekledninger utenpå hverandre, helt klart, og vi har begge finnet fram de tjukkeste dunjakene. Podcasten heter jo Uteliv, og nå I disse koronatider også, så spiller vi inn med forskriftsmessig avstand ute. Men så det jo altså sånn som dunjakka her, ikke sant? Altså hvis det da blåser liten storm, så det jo flere effekter som gjør at den ikke lenger har den samme isolasjonsevnen. Ja, den har jo på samme måten som huden og det vi har snakket om tidligere, med at du får et sånt lite ekstra isolerende lag på utsida der også, som gjør at det holder seg varmere, men vi får også kompresjon. Og kompresjon får vi jo I form av at vi hjemme og presser på det, men også ikke minst det at vi den strammer seg litt over albuene, den strammer seg litt over ryggen. Vi vet at isolasjonsverdien reduseres betraktelig når vi setter oss ned, for eksempel. Da presser du opp isolasjonen under baken, og det strammer seg over lårene. Og det jo en grunn til at den perfekte isolasjonsmåten jo kanskje NATO-stillingen for dem som kjent med fra forsvaret. Da står du midt I klærne, da har du luftlagene står helt I ro, og det er liksom en, din måte å effektivisere det du har på deg for maksverdi ut av det. Mm. Ulempen at kroppen din produserer veldig lite varme når du står der. Det gjør det, absolutt. Men det vel også sånn med vind, altså, den kan jo også skape en sånn pumpeeffekt I bekledningen. Altså når du har sterk vind og på en måte klærne dine riste, så blir luftlaget du har innenfor klærne byttet ut kjappere enn det vil bli til vanlig. Absolutt. Og når du får såpass ekstreme at klærne blaffer på kroppen, da forsvinner veldig mye av den isolasjonseffekten. Og det som du sier, den her pumpeeffekten, den har du jo også når at du, selv om det vindstilt, og du beveger deg, og alt som når du beveger deg går, så det en sånn naturlig utskifting og av varm luft, da, som du varmer opp og pumper ut gjerne gjennom halsen og kragen, men også hvis du ønsker å åpne og lufte ut under armene, så det effektivt. Mm. Vet ikke, og I vind, altså sånn, vi kaller jo bomullsklær for vindtette på samme måte som membranplagg, men sånn, hvis du ser rent fysisk på det, så de jo litt forskjellige ligaer, at sånn, tett ved et bomull, hvis du setter på et trykk på den ene siden der,
så vil du stort sett kunne måle en gjennomstrømning av luft til den andre siden, mens liksom et Gore-Tex-plagg kan du omtrent blåse opp en ballong av. Ja, du nok inne på noe, der, men akkurat hvor mye det har dessverre ikke jeg testet noe mye på, men at de liksom graden av tett, den nok litt forskjellig. Så det jo litt sånn at det ikke bare viktig hva slags isolasjonsevne klesdrakten din har når det vindstille, for at endringen med vind ikke den samme for alle typer klær, og det samme med fuktighet, ikke sant? Altså at du har en perfekt dunjakke, og så blir det 0 grader og full storm, og så isolasjonsevnen etter en stund en helt annen enn det den var. Absolutt. Og det der veldig viktig å tenke på at det ikke nødvendigvis en løsning som fungerer for alt. Og når du snakker om det der med hvordan er det ting henger sammen og gradienter og sånt, det jo en sånn klassisk budskap er jo at 15 minusgrader ved fjorden, det veldig mye kaldere enn 15 minusgrader på vidda. Og det her var det jo noen som ønsket oss å gjøre og se på noen forskning på. Og det, hypotesen er jo det at den der fuktige lufta, det det man ofte hører, at den så mye verre. Men så var det jo det her gradientene vi snakket om tidligere. Og det at når du i kalde omgivelser, og du skal ha fuktighets, det jo da svetting eller evaporasjon, så har du jo, jo den mindre gradient ved kysten enn det på vidda med den tørre. Mm-hmm. Så det de så da på nakne mennesker var jo at de foretrakk jo kalde omgivelser med høy luftfuktighet. Og det kan man jo tenke det jo definitivt fornuftig, men det jo fortsatt sånn at det føles ganske kjølende med fjorden, og da det mer sannsynlig at den fuktigheten har jo mye å si på isolasjon av de klærne du faktisk har på deg. Og så det veldig ofte litt mer bevegelse i den lufta, selv om det ikke vind det snakker om. Så har du vindkjølingseffekten og fuktighetskomponenten som med å påvirke isolasjon i større grad enn at Men uansett, altså, hvis det virkelig kaldt, så jo altså, luftas evne til å holde fuktighet jo fint liten, sånn at altså, ja. Forskjellen i absolutt fuktighet når det 15 kuldegrader fra sjøen til vidda, kan jo ikke være veldig stor. Nei, definitivt. Og det jo det vi litt sånn, det egentlig kanskje det hovedbudskapet, at fuktigheten har i utgangspunktet ganske lite å si på, i hvert fall jo lavere temperaturene, jo mindre har det å si da. Jeg kan tenke meg at det som kan ha noe å si jo hvis du har overmettet luft, sånn at du i praksis har tåke, altså sånn rå vintertåke, da merker du sannsynligvis at det kaldt i fuktige omgivelser. Og det jo det som da, når du snakker om, begynner å snakke om tåke og overmettet og sånne ting, da begynner vi å snakke om det som litt sånn interessant når du ser på bekledningskonsepter og sånt inn mot lave omgivelsestemperaturer, for da begynner vi å få den her, det duggpunktet, altså hvor at varm luft held på fuktigheten, og etter hvert som den varme lufta med høy fuktighet beveger seg utover i et plagg, så blir jo temperaturen lavere og lavere, og da vil du på et punkt utover i bekledningen treffe det som heter duggpunktet, og da går det fra hver damp til vann, og da får man jo det her at ting frys en eller annen plass i bekledningslaget ditt. Og det jo avhengig av hvor kaldt det er. Så når du hører at det knaker på innsida av skalljakka, så kan det faktisk godt være at der ligger det et solid islag. Ja, og det jo en veldig vanlig problemstilling på lengre turer. Altså hvis dere blar tilbake til episoden jeg tok opp med Børge Ausland, så snakker han jo om at, altså, sånn som han og Mike Horn på den siste ferden over Polhavet, så mye av tida i teltet om kvelden brukes til å fjerne is fra hele bekledningen, så at det en stor jobb hver dag å kvitte seg med is. Mm. Ja, det en kjempeviktig komponent det der, å passe på fuktighet når du ut, om du går der svett og kald, og få endret og tørka, og tenk på det hele tiden. Mhm.
Men så det jo da sånn at klærne påvirker ikke bare prestasjonen din gjennom å kontrollere kroppstemperaturen. Altså klær i seg selv kan påvirke på en måte hvor effektivt du kan utføre arbeid, ikke sant? Ja, klær koster jo litt rann å ha på seg. Det er jo det at det beskytter oss mot omgivelsene er jo et veldig viktig komponent. Men en veldig dyktig kollega av meg, Julie, hun har drevet på å jobbe mye nå de siste årene med hva er det som koster? Er det vekta av bekledninga? Eller er det passformen på bekledninga? Eller er det hvordan lag mot lag skaper en friksjon som gjør at det koster deg litt mer å gjøre? Og det er jo et sånt viktig budskap å ta med seg på. Det er ikke nødvendigvis bare å lesse på. Du må finne den der optimale balansen der da. Ja, for at bare sånn vekta så er det vel sånn, en kilo ekstra blir sånn cirka 1% økt energiforbruk. Ja, det er en sånn der røff regel som er enkel å huske på. Så, og så er det noe med hvor du plasserer de kiloene også. Vi ser at særlig på fottøy er en viktig komponent. Da plasserer du, du har store, tunge støvler på deg. Dette har sikkert mange også følt på hvis du går med store sko. Og dem skal du gå og svinge på hele tiden. Så koster det deg vesentlig mer enn hvis at du hadde samme vekta festet rundt livet eller i ryggsekken for så vidt. Samme på topptur da, med hvis du kjører skikkelig lettvektsski, bindinger og sko, sammenlignet med dem som da prioriterer nedkjøringen, har tyngre sko, tyngre bindinger og tyngre ski, altså det kan bli en ganske voldsom forskjell i hvor tungt det blir. Ja, det er vel også en tommelfingerregel på 1 kilo på beina, 5 kilo i sekken i det området der. Mm. Så det har definitivt mye å si. Og 5% per kilo, så liksom, og på begge fotene, så liksom 2 kilo ekstra skiutstyr på hver fot, så snakker du 20% mer energiforbruk. Ja, og gjorde personlig en liten investering og skjeva av en kilo per fot her på fjorårssesongen. Og det gjorde, det var en merkbar forskjell. Så det er en viktig komponent å tenke inn i. Så er det jo den der avveiningen mot det her, det som har blitt litt sånn fast and light konseptet versus hva det, slow and steady. Mm. Men det er en sånn avveining man skal ta med seg hele tiden, fordi at det er jo mye av det her som gjør at du kan bevege deg hurtig og langt i fjellene. Men skulle liksom noe hende da, så er det dessverre sånn at en del har da alt for lite margin. Sånn som fra et sikkerhetsperspektiv, så skal man reflektere en del rundt det da, tenker jeg. Ja, tenker jeg spesielt sånn med fjellløping og sånne ting også. Altså hvis du er liksom i shorts og kortarmer og har en veldig tynn jakke i en rumpetaske, så har du ikke så mye å gå på. Ja, bare det at du vrikker en fot. Og hvis du ser på sånn mer sånn ekstreme kullesituasjoner, da, hvor du får nullføre og regn, så har jeg jo lest rapporter som har studert sånn type forhold og finnet ut at da altså sånn, selv om du holder samme tempo, så bruker kroppen kolossalt mye mer energi, altså opp til 50% mer, fordi en samtidig setter i gang prosesser for å holde varmen. Mm. Sånn at du kan bli fullstendig utmattet på turer som du med letthet ville klart under andre forhold, da, hvis du tynnkledd. Altså folk har jo dødd i løpet av 4 timer. Topptrente folk. Absolutt. Og det der er jo det samme som vi snakket om litt tidligere her med selvrespons og sånne ting. Og en av faktorene med selvrespons er at du faktisk har noe energi å skjelve på, hvis du kan si det så enkelt som det. Og i mange av de situasjonene her med fjellløping eller ultraløp eller hva det skal være, så er jo ikke nødvendigvis energilagrene på topp. Så da vil du ha en begrenset selvrespons også, muligens, hvis det her skjer. Og da går små uheld til å bli større utfordringer ganske kjapt. Mm. Men samtidig da, altså, så er det jo, jeg så
skrevet i en kronikk at trelags arbeidstøy øker belastningen med sånn røffelig 9% og verneutstyr, da, sånn full arbeidsbekledning med verneutstyr, så har du 18% større energiforbruk enn med lette klær, eller om det var i forhold til null, husker jeg ikke. Men altså, det er jo noe å ta med seg, da. Altså sånn tunge, stive klær, store, tunge sko, sånne ting, altså det suger ekstra krefter. Absolutt, og det her er jo studiene som jeg har vært med på og gjort sammen med Julie, og det der ble sammenlignet opp imot var jo ekstrakostnaden mot det å ha på seg bare undertøy, da. Eller det er jo tilsvarende nesten ingenting, men og vi ser jo hvor mye utviklingen har gått på det sivile markedet inn mot løp og vekt og hvordan ting har blitt alt fra telt og soveposer, skotøy, fjellstøvler, alt har blitt lettere og lettere fordi at det skal koste oss mindre. Og så er du liksom inn på arbeidsmiljøsiden, og der begynner vi nå å se et økende fokus på det, og det er utrolig bra at man også da kan anvende en del av den kunnskapen og teknologien da, etter hvert som har blitt tratt fram i friluftssegmentet inn mot arbeidslivet og dem som da står du der tunge arbeidskledene i 8-12 timer gjennom en arbeidsuke, så er jo det her faktorer som har med ting å si da, definitivt. Og så for å gå tilbake til de små detaljene, så hørte jeg at bare sånn i en sånn konkurransesituasjon så måler dere altså med friksjon mellom kleslag, altså så kan man måle en forskjell mellom det å ha to ullag som gnisser mot hverandre kontra to glattere kunstfiberlag som gnisser mot hverandre, ikke sant? Ja, man har muligheten til å se på det, og det er jo sikkert, det er jo en grunn til at innsida på de fleste av plaggene våre har en glatt, et glatt nivå, og bruken av silke kombinert med ull og sånne ting er jo både kombinasjonen av at det er komfortabelt å ha på seg, men det er også at det glir veldig godt imot hverandre, så man reduserer friksjonen da. Ja, og du kan jo si, altså sånn, kanskje hvis du går tilbake til OL i Lake Placid i 1980, da Thomas Wassberg slo Joa Mieto med 1/100 på 15 kilometer ned i langrenn i intervallstart, kanskje brukte Mieto ullundertøy, tror jeg. Kanskje det var det som det var 4,6 centimeter jeg lest som skilte det. Vi kan jo vel gå tru det. Vi kan jo håpe på at det var bekledningens lille edge som ga den inn. Ja, eller var det friksjonen mellom halsen og skjegget? Godt spørsmål. Det vet jeg aldri om vi får noe svar på, men det er i hvert fall verdt å reflektere litt over. Ja. Ove Aunli ble i hvert fall nummer tre, og Thomas Wassberg nekta å motta det bragdgullet, som liksom en sånn idrettspris i Sverige, for han syntes de skulle ha delt den gullmedaljen. Det var... Ja. Jep, jeg skal bytte batteriet. For... Ja. Jep, da har vi byttet batteri på mikseren her. Det er jo... ting og tang som blir vanskelig når det er kaldt, blant annet elektronikk. Men det er jo folk som har hatt verre problemer i kulla før, da, for vi skal gå over litt på en ekspedisjon som jeg har vært innom mange ganger her i podcasten, Scott og Amundsens kappløp til Sørpolen. For den ekspedisjonen ble jo gjenskapt for noen år siden. Nytt kappløp på Grønland, norsk lag ledet av Rune Hjelnes, som visst nok følte presset, og aldri hadde, folk hadde ikke sett den så nervøs noen gang før start, og ikke noe option å tape det her i omkampen. Men da benyttet man anledningen til å gjøre målinger av isolasjonsevne på de her to bekledningene, og det var ganske interessant. Ja, absolutt. De fikk de her replikaklærne og gjorde testinga på en lab i England. Og det var jo utrolig fascinerende resultater. De sammenlignet jo Amundsen sine outfits med Scott, og så sammenlignet de det opp mot en sånn, det var vel det TV-kamera-folket skulle ha på seg, men det var jo da en sånn moderne dun-outfit som de kontrollerte her oppimot da.
Ja. Og sitt med resultatet foran meg her nå, hvis du ser på Scott, så hadde han en bekledning som var mange lag med ull, egentlig, som var isolasjonen hos Scott, og så var det bomull ytterst. Mm. Og han hadde en bekledning med isolasjon på 3,6 klo. Ja, og det jo ikke nødvendigvis så mye. Og det var vel det som var litt av hovedforskjellene. Det var vel kanskje de største forskjellene på det de hadde under mellom Scott og Amundsen. Men Amundsen hadde jo en mye mer basert seg på pels. Mm-hmm. Både sel og reinsdyr, hvis jeg husker riktig. Ja, Amundsen tok jo med seg erfaringene fra overvintringene i Gjøahavn. Interessant det der, altså at både Nansen, altså hvor viktig det var for Nansen at han ikke rakk siste båt fra Grønland etter at han hadde krysset, og måtte bli igjen med inuitene der en hel vinter, og Amundsen, som i stedet for å rase gjennom Nordøstpassasjen, han kunne jo seilt gjennom der på mye kortere tid, men bli og leve med inuitene i Gjøahavn, lære hvordan de gjør ting, og har en klesdrakt som veldig inspirert av dem i Antarktis. Scott 3,6 klo, Amundsen 4,9 klo. Det er jo en voldsom forskjell, og da, hvis jeg husker riktig, så er jo da den kloverdien til Amundsen, den er jo tilsvarende den moderne bekledningen. Men det som er verdt å merke seg der er jo at det er en betydelig vektforskjell, hvor Amundsen han var vel på litt over 8 kilo. Ja, 8,2 kilo av bekledningen til Amundsen. Den moderne polarbekledningen var 5 kilo og 5,1 klo. Altså 5 kilo og 5,1 klo på moderne bekledning. Amundsen 8,2 kilo, 4,9 klo. Nesten like varm, men en type da 60-70% tyngre. Men Scott sin bekledning var da den tyngste. 8,4 kilo og 3,6 klo. Sånn at hvis du ser på altså isolasjonsevne i forhold til vekt, så kommer Scott ganske dårlig ut da. Ja, og det er jo der det blir litt, så må man jo se bekledninga opp mot det de faktisk skulle gjøre. Og sånn sett så kan du på en måte si forsvar at Scott hadde litt lavere klo, for de la jo opp til, eller det ble noe i hvert fall sånn etter hvert, at de måtte dra på de her sleene selv, og da måtte de jo generere mye varme, men, og sånn sett så trengte du ikke like mye isolasjon, men den økte vekta og de flere lag og sånne ting, gjør jo at det kostet dem ganske mye å gjør det arbeidet da. Den klæren hadde utgjort en betydelig effekt der. En annen ting var jo at Scott sin klesdrakt mistet 50% av isolasjonsevnen i vind, mens Amundsen sin bare mistet 30%, altså det samme som moderne bekledninger. Sånn at jeg tenker, og det blåser jo litt i Antarktis. Sånn at jeg vil nok tro at en del av tida så må Scott og mennene altså fryse forferdelig, og jeg tenker også etter hvert, altså en annen ting med Scott var jo at de hadde fryktelig lite drivstoff til primusen. De hadde muligheten til å få tørka, få fjernet fuktighet og is fra de mange lagene med ull, må ha vært dårlig, og det har vært et forferdelig energitap gjennom det, og bare sånn nattestid, ikke sant? Definitivt, og som du sier, når de har holdt på over så lang tid som de drepa her, de ferdene deres, de er jo snakk om, det var vel borti en 3 måneder de var ut på tur, og da går du liksom et knepp opp da, hele tiden på både at det koster deg mer å gjøre det arbeidet du skal gjøre, fordi at du har litt tyngre bekledning, og så har du klær som ikke isolerer deg like godt, så du fryser litt mer i hver enkelt pause, koste deg litt mer energi, og det begynte vel å bli lite energi på slutten av den, de gikk vel tom, så ja, vidt det var. Ja, ja, og det er jo, det som er tragisk med Scott-ekspedisjonen, at det er liksom så mange sånne eksempler, altså det er så mange ganske tydelige ting som kunne ha gjort at det gikk bra,
Altså bare den teltløsningen de hadde som de visst nok da brukte kanskje en halvtime mer enn Amundsen på setup hver dag, og når du skal gjøre det 100 ganger, så mister du 50 timer med hvile. Ja, det betydelig, så det at bekledningen hadde noen ting å si, det jeg ganske sikker på. Den hadde ikke alt å si, det var nok summen av mange uheldige valg som gjorde at ting ble som det ble, men det litt sånn et ytterpunkt på å se på hvordan man kan forberede og planlegge og reflektere over hvordan bekledningen effekter. Ja, og her kommer du på en måte inn på litt det samme som et hundredel og 4,6 centimeter på 10 kilometer, eller i hvert fall de der 150 meterne med forskjellig staking på 20 minutter. Altså når du skal gå tur-retur Sydpolen, så blir det på en måte enhver sånn faktor, altså det å tape 5 meter på en kilometer, det blir veldig mye når turen din kanskje 3000 kilometer. Det blir veldig mye. Så det viktige komponenter som du kanskje ikke tenker på når du ute og går markaturen på søndager, men når du skal ut på de lengre rundene, så det veldig viktig å ha planlagt gjennom alle de her små detaljene. Og det var jo der Amundsen var dyktig i sitt planleggingsarbeid da. Veldig dyktig, og det der med en måte å aldri slå seg til ro med noe som man ikke var fornøyd med. Altså hele tiden videre og videre, justere, endre, prøve på nytt. Fantastisk stykke med arbeid, altså det tenker på liksom gutta som sto og høvla ned sleene i løpet av vinteren fordi at forholdene i Antarktis ikke var så tøffe som de har blitt forespeilet og teltene som ble sydd om, bare at de fant ut at hvite telt var ikke helt ideelt, altså du samlet mer solvarme med farget telt, og det var godt å ha noe å se på, de liksom kokte farget noe skokrem og noe greier og farget alle teltene, altså Og det liksom ting etter ting som sånn som der alle små detaljer har tenkt på når turen blir lang, så det der det viktig. Men bare for dem som kanskje skal gå en lang fottur da, hvis du klarer å ha et litt sånn bevisst forhold til hvor mye du har på ryggen, så kan du også kanskje velge et par sko som litt lettere, og så en halv kilo mindre på hver fot, det da tilsvarende 5 kilo i ryggsekken. Absolutt. Og en ting som jeg brenner litt for at folk skal tenke på når de ut, det at du må tenke helhetlig på bekledningen din. Det ikke sånn at du kun løser noe med å ha på deg den største dunjakka. Du må kun tenke helhetlig, du må også tenke på å isolere hele kroppen for at du skal klare å ivareta isolasjons- og funksjonsevnen din best mulig. Så ikke vær redd for å bruke boblebukser og kombinert med dunjakken. Og der det mange små triks som jeg tror det verdt å ta med seg videre. Tør å isolere hele kroppen når du behov for det. Mm. Jeg hadde lenge en sånn veldig lett dunbukse, veide et par hundre gram. Det var en av de tingene som ble liggende igjen i et telt i Trollheimen når jeg rota med GPS-en. Faktisk ikke kjøpt tilbake den, men den jo genial, for at den så fin å ha i camp, til og med brukt den under vaderne når jeg fisket, men i tillegg så kan du ha en litt lettere sovepose, for du kan dra på deg dunbuksa ned i posen om kvelden, så det var jo sånn helhetlig tenking, ikke sant? Altså du tar med 300 gram dunbukse, men kanskje du velger en sovepose som 200 gram lettere, så totaløkningen bare 100 gram. Det akkurat det, og det samme det med når du når jeg har vært ute og enten om det på topptur, eller vi har vært og klatret is, eller et eller annet, og du skal stå på en standplass som du blir litt låst til da. Det å kunne ha, da trenger jeg ikke ha på meg den største dunjakken, tar meg en litt tynnere dunjakke, men drar på meg den her boblebuksa, og totalisolasjonen da veldig mye bedre enn hvis jeg har stått bare med tynn skallbukse på beina og tjukk jakke. Mm. Men før vi forlater Scott og Amundsen, så var jo der også en ganske voldsom forskjell i hvordan klærne påvirket energiforbruket. Fordi at om de hadde beregnet eller målt det her, det husker jeg ikke helt. Men de gjorde vel noen estimater, så det beregnet ut på hvor mye det ville koste dem å bevege seg med de outfitsene der.
Ja, nei, for at der var det jo med Scott sin bekledning, så var det jo det med friksjon mellom masse ullag og stivhet og sånne ting som gjorde at de mente når de gikk og gikk på ski, så økte bekledningen energiforbruket med 24%. Mm. Mens for Amundsen sin del så ville det samme under, når de gikk på ski ville være 18-19% økning, så det en ganske grei forskjell der, og siden Amundsen i stor grad kjørte underslede, så der ville jo bare økningen være 10%. Mm. Så, det utgjør mye på de der x antall tusen kilometer du snakket på. Ja, unntaket Al Bjørland, han som var Holmenkål, vinn i femmila i Holmenkålen, og han var jo den da som gikk, var forløper, gikk foran for at hundene skulle ha noen å springe etter. Ja. Så han hadde bare å si det når han kom tilbake at han pokker så stridtørn å være forløper. Så for han var det et skiren, et langt et, men et skiren like fullt. Så det. Ja, absolutt. Men igjen da, en sånn faktor som, altså med skinnbekledning, så hadde da Scott og gutta brukt 6%, 5-6% mindre energi på å bevege seg hele veien, og når du går på for små rasjoner, så igjen, altså, det er utrolig hva slags effekter ting kan ha. Det er et regnskap som havner på minussida til en Scott der, altså. Mm. Jep. Du, det var interessant å prate med deg, Øystein. Jeg tror vi nærmer oss en slutt her, men hvis vi skal på en måte prøve å oppsummere, da, hva er det vi tar med oss? Kroppen fungerer best når du er sånn rimelig passevarm? Ja, vi vil ha, når vi er i aktivitet, så får vi en litt forhøyet kjernetemperatur. Det er bra. Vi ønsker å ikke gå sånn at vi blir veldig svett og får masse fuktighet ute i klærne. Det er lurt å tenke lag på lag. Det gjør det enklere å regulere. Men det skapes jo også litt isolasjon mellom hvert enkelt lag, sånn at vi får litt sånn ekstra effekt ut av det da. Men jeg tror nok du klarer det i de aller fleste scenariene på 2-4 lag. Man trenger ikke å kjøre 5 forskjellige ullundertrøyer for man skal gjøre maks ut av det. Mm. Og så det om å prøve å være litt i forkant med temperaturreguleringen. Ikke vent til du for varm og ta deg av det. Når du merker det begynner å skje, så justerer du. Bruke glidelåser, åpninger, trekke opp jakka på håndleddene. Altså, det bare blottlegge litt hud der. Altså, forutsatt at det ikke sprengkaldt å blåse, så du får fryse det, altså klart. Men altså, du kan liksom blottlegge litt hud, og så åpne glidelåser på bukse, på jakke. Vær i forkant, og det samme når du merker at ting begynner å bli kaldt, ta og få på deg før det blir alt for kaldt. Det koster deg mye mer å måtte varme deg opp enn å klare å bare vedlikeholde det. Så det er også lurt å, som akkurat som du sier, vær i forkant og tenk helhetlig når det kommer til isolasjon. Hvertfall viktig hvis du har perioder med inaktivitet da, om du sitter på post eller står i ro eller bare står i campen eller hva det skal være. Da er det bare å pøse på med isolasjon. Mm. Gjerne ha med tørt skift før Absolutt. Du skal stille deg opp. Jep, jeg tror vi lar det bli siste måte, ordet fra temaet i episoden. Tusen takk for at du ville være med igjen, Øystein. Jeg skal jo nevne at hvis du syns sånn turnerderi som det her er fryktelig morsomt, så har jeg skrevet en bok som heter Hvorfor er det så kaldt å være våt? Som gir svaret på, nå husker jeg faktisk ikke akkurat hvor mange sånne spørsmål den gir svaret på, men jeg tror det var 182. Ja, kanskje det var det. Jeg har nylig kikket på den, og den er særs underholdende, anbefales. Ja, den kan du kjøpe på nettsida til podcasten Uteliv, podcastenuteliv.no. Digresjon der, altså akkurat nå så får du med en bitte liten foldekniv som en boka, som en sånn ekstra ting. Det får jeg ikke lov å si på Facebook, for Facebook har nå i ly av det som har skjedd i USA i det siste forbydd reklame for våpen.
Så min foldekniv med 4 cm blad, den kan jeg bare reklamere for her på podcasten, men ikke bruke den til å storme noe regjeringsbygg, vær så snill. Jeg skal også, som vanlig, takke de som støtter podcasten via Patreon. Det helt supert og gir en økonomisk forutsigbarhet som gjør at det nå ser ut som den podcasten kan fortsette ganske lenge. Supert for alle som har tegnet seg på et frivillig månedlig abonnement på 2, 4 eller 9 dollar. Det så klart plass til flere, og man får en del ekstra ting, bakgrunnsstoff til episoder, mulighet for å komme med spørsmål, og også ei e-bok om mine Kanada-turer. Men hvis du bare har lyst til å fortsette å laste ned og høre på podcasten uten å gjøre noe mer, så det så klart helt greit, og det kommer en ny episode om ei uke. Ha det bra!